Ja. Hei. Hallo. Hvordan går det? Dårlig. Dårlig? Hvorfor går det dårlig? Fordi jeg er syk. Jeg tror de filmer snart. Ingenting, altså. Fordi at jeg er syk. Stakkars. Jeg vet det. Hva gjør du her på Bankgata ungdomsskole? Jeg sitter og skal intervjue en til lærerne. Ja. Men så ser jeg komme litt tidlig, og derfor er det så mørkt ute, og ingen er her enda. Ok. Så Ja, det er veldig tidlig på morgenen. Ja, klokka er bare sånn 6 på morgenen, så kanskje 6:15, er litt usikker. Ja, ok. Ja. Men hvorfor skal du intervjue en lærer? Nei, fordi at jeg har jo opplevd ganske mye mens jeg var her, og vil jo vite, jeg vet jo at jeg er ikke den eneste, så jeg vil gjerne vite om hva han vet om det her, og hvordan de takler de problemene som denne ungdomsskolen står til i dag. Ok. Ja. Men hvorfor skal du intervjue det? Er det en oppgave med en skole, eller er det bare en fritids... Du må jo forstå at jeg er jo da freelancerjournalist. Åja, du er det, ja. Ja, så det her er noe jeg gjør rett og slett for å vekke litt oppmerksomhet rundt diverse kulturelle problemer som vi står foran i dag. På denne skolen? Ja, spesielt. Ja. Har du tenkt å filme dette intervjuet, eller? Nei, jeg har ikke tenkt å filme, men jeg har tenkt å skrive opp alt som blir sagt, og sånt, og så har jeg et avtale med Avisa Nordland, og så skal det komme i avisa på mandagen, og forhåpentligvis så vil det vekke litt oppmerksomhet rundt dette problemet. Kan du nevne noen av problemene? Jo, altså det er jo veldig mye av det som er veldig typisk da. Det er jo sånn mobbing eller psykiske problemer, og det er jo flere som opplever at de blir mobbet av lærerne. Jaså, ja. Ja, og dette er jo problemstillinger som er veldig viktige at vi i dag får frem. Ja. Ja. Ok, takk for at du forklarte det. Ja, ikke sant. Ja.